Det er en annen som jeg lurer veldig på, som jeg har hørt rykter om er i denne filmen, og det er Sir Paul McCartney. Ja. Stemmer det? Det stemmer. Det stemmer, det kan vi bekrefte. Ja. Hva slags rolle har han? Kan vi si det? Det var det, jeg tror ikke vi kan si det. Nei, det er så strengt dette, vi jobber for Disney og... Du har skrevet, under en veldig tykk kontrakt som ikke vi helt klarer. Men dere kan si hvordan dere fant den, eller? Ja, hvordan dere fikk tak i den? Ja, det var jo helt sprøtt. Altså, vanligvis i denne serien av filmer så har det jo vært Keith Richards fra Rolling Stones, som har jo spilt faren til Jack Sparrow. Ja. Og så kunne ikke han spille nå, når vi hadde opptak, for han var på turné eller et eller annet sånt. Og da satt vi med Johnny over flere dager og fant ut, ok, hvem er det som kan ta og fylle de skoene der da? Så hadde vi en liste, men på toppen av den lista så var jo da selvfølgelig Paul McCartney. Mm. Ja, nei, han kjenner jeg, sier Johnny Depp da. Ja, som han er med i en sånn klubb. Ja, rich and famous. Nei, så da tekstet han Paul McCartney med en gang. Og så begynte de å tekste frem og tilbake, og det ble jo veldig gøy, for etter hvert så ble det mer og mer piratjargong da, ikke sant? Sånn, tekstmeldinger med Paul McCartney og Johnny Depp, og det var sånn, gikk over flere dager, så det var morsomt og surrealistisk, og apropos sånn klippe oss i armen øyeblikk, så var jo det selvfølgelig kjempegøy.